Hjertelig velkommen til kveldens sending av Studio Direkte. Dette er jo et direkte program. Vi skal holde på her til frem til klokka er 22. Og fra 22 til 23, altså fra 10 til 11, så kommer bønnens time. Og du som har bønnebehov og bønnebegjær, du kan ringe inn da til callsenteret som er oppe. Der har vi telefonvaktene sittende. Så da kan du bare ringe inn der. Så vil det bli tatt opp da fra klokka 10 til 11. I studio så får vi i kveld besøk av meget spennende gjester, kan jeg si. Det er Inger Katrine Abrahamsen og hennes mann Knut, som har vært igjennom ganske nylig en så spennende historie. De har en datter som hadde gått seg vill i Kanadas fjell, og det så veldig... Det var egentlig krise, men denne historien skal du få høre fra foreldrene, hvordan de taklet denne situasjonen da virkelig problemet banket på i den familien. Så kommer Finn Røyne, som har vært misjonær og pilot i Sør-Amerika. Han er også pastor i evangeliesalen Berøa i Oslo. Han har også mange spennende historier fra et langt liv med Herren. Så du er hjertelig velkommen til å følge denne sendingen i kveld. Så tror jeg du skal få spennende historier, ja. Jeg skal dele et ord med deg sånn i innledningen her. Og det er jo sånn at livet, så lenge det går på kulelager, så tenker vi liksom ikke over så mye, men så kanskje det melder seg en dramatisk situasjon i familien, iblant vennene og så videre, og da forandrer plutselig situasjonen seg helt totalt. Og så spørs det da hva man vil gjøre i en sånn situasjon. Trenger man seg på Gud, eller trekker man seg fra Gud? Og trenger man seg på Gud, så vet vi det at da må vi bare rope til han, og så svarer han på bønn. De som trekker seg unna Gud, og kanskje begynner å anklage Gud, de får ingen velsignelse av det, og heller ikke noe svar på sin situasjon. For det at da situasjonen menneskelig sett er håpløs, så har vi en kilde. Vi har en å henvende oss til, som jobber på et overnaturlig plan, og som styrer alle ting. Og det er jo Jesus, det er Gud Fader, og det er den hellige ånd, altså denne treenigheten som vi får lov til å kontakte. Vi ber i Jesu navn til Faderen, sånn som Jesus sa det. Han sier det i Johannes 16 at hittil har dere ikke bedt om noe i mitt navn, men nå skal dere be i Jesu navn, i mitt navn, og for at deres glede kan bli fullkommen. Så det er helt klart hva himmelen ønsker. Himmelen ønsker at vi skal henvende oss dit, og at vi skal få svar ifra oven. Et overnaturlig svar. Da jeg kjørte til studio i dag, så visste jeg jo da hvilke gjester som skulle komme. Men da kom det til meg et ord som står i Salme 50 og vers 15. Kall på meg på nødens dag, og jeg skal utfri deg, og du skal prise meg. Altså fra en situasjon som er beskrevet som en nødens dag, så går det an å henvende seg til Gud, det går an å be, og så sier han, du skal prise meg, da har bønnesvaret kommet, og da har det gått over i en lovprisningssituasjon. Men det kan vare litt tid fra det første ropet går ut, og til lovprisningen kommer fra ditt hjerte og fra din munn. Det er bare sånn det er. Men da er det viktig å holde fast og tro Gud, for at han er en god Gud. Jeg tenkte på det at vi har jo en himmelen som jorden skaper. Altså den allmektige Gud, kongenes konge, herrenes herre. Han har mange navn i Bibelen.
Men jeg tenker på, hvis det var, hvis du og jeg hadde blitt ansatt på slottet her i Norge, så er det klart at der er det en arbeidsinstruks. Og da tror jeg ikke det at hverken du eller jeg, hvis vi hadde vært i renholdsavdelingen, hadde sittet med beina på bordet inne i en av salongene på slottet, da kongen kom inn og liksom sagt at jeg er så sulten, kan du ikke gå så fikse meg et stykke brød på kjøkkenet, jeg vil ha egg og bacon. Nei, det er liksom ikke sånn du henvender deg til en majestet, er det vel det? Dette er jo et bilde da fra det naturlige, men vi har altså en majestet som har skapt alt det du kan tenke deg. Han er, det går ikke an å forklare Gud, men han er så stor, han er så mektig. Så det å ha en ærefrykt for Gud, det hører jo med da i en situasjon hvor vi skal ha kontakt med den levende Gud. Han er både pappa og far, og han er den allmektige. Og i det spennet der så må vi også vise en respekt. Vi må spille på lag med han etter ikke de reglene vi lager, men etter de reglene han har bestemt i denne boka her. Og hvis vi forholder oss til de spillereglene, så kommer vi i kontakt med Gud på en rett måte, og så vil dette bare bli en positiv effekt alt sammen. Da Jesus kom, så sier han det at han, det står det at han lærte i deres synagoger, forkynte evangeliet om riket, han helbredet alle slags sykdommer og plager. Så Gud, sett fra Guds side, han vil gjerne overta hele styringen i ditt og mitt liv. Og det er vel her vi har visse vanskeligheter til tider, det at Gud skal få lov til å være Herre, han skal få lov til å være sjefen. For et kongerike, det har altså sine styringsformer som vi må underordne oss, og vi må underordne oss Guds rettferdige herredomme. Johannes Døperen, han sier i Matteus 3, og vers 1 og 2, omvend dere, for himlenes rike er kommet nær. Og omvendelse, det er flere som tenker på det. Åh, må jeg omvende meg? Jeg synes det er liksom, jeg kan ikke gjøre det på min måte da. Nei, det er en bestemmelse at du omvender deg. Hvis ikke du er på linje med hva som Guds ord sier, så vil ikke du få noe positiv effekt av den kontakten som du prøver å etablere med Gud. Du må omvende deg, sånn at han også blir, foruten at han er din frelser, at han også blir din herre. Det betyr at han er sjefen i livet ditt. Og da må det fra den situasjonen du var i, og til den nye situasjonen hvor du underlegger deg denne autoriteten, så må det skje en omvendelse. Og det var det samme som Johannes Døperen sa, og da disiplene ble sendt ut, så var det også det samme budskapet de gikk med. Omvend dere, for himlenes rike er kommet nær. Og så er det det at, skal vi bare tro dette blindt? Ja, det står det at uten tro er det umulig å behage Gud, så den som kommer fram for Gud må tro at han er til, og at han lønner den som søker ham. Men dette med å tro budskapet. Jeg har i hvert fall vært så heldig, da jeg ble frelst i 1978, så jeg oppdaget jeg første uka, jeg opplevde mirakuløse bønnesvar, så jeg skjønte at Gud var interessert i å bevise sin eksistens. Jeg fikk faktisk bevis på at han levde, og at han var interessert i lille meg. Og det er klart, det ga meg en flying start. Så jeg har aldri tvilt på det, at bevis skal følge med i dette. Da vi forkynner evangeliet, så står det at i misjonsbefalingen i Markus 16, så står det, og de gikk ut, og Herren virket med, og stadfestet ordet med de under som fulgte med. Så det er helt normalt at det følger med ting som ligger på et overnaturlig plan, for Gud er jo over vettes.
Jeg tenker også på i Matteus kapittel 6, der har vi jo Herrens bønn. Disiplene, de ville gjerne lære av Jesus hvordan de skulle be. Og da sier Jesus fra vers 6 i kapittel 6 i Matteus, «Men du, når du ber, da gå inn i ditt lønnkammer og lukk din dør og be til din far som er i lønndom, og din far som ser i det skjulte skal lønne deg i det åpenbare.» Altså her har vi et løfte om at det som er skjult, det skal bli åpenbart for deg og meg. Når vi ber, og når dere ber, skal dere ikke ramse opp mange ord liksom hedningene, for de tror at de blir bønnhørt når de bruker mange ord. Vær ikke som dem, for deres himmelske far vet hva dere trenger til før dere ber ham. Dette er jo et litt underlig ord, kan du si, at han vet det allerede før vi har bedt ham. Det er da vi skjønner hvilket nivå han ligger på i forhold til oss. Og da kommer jo spørsmålet, men hvorfor skal vi be da? Da han vet hva vi skal be om, men han har bare forordnet det sånn. Det kan du og jeg bare akseptere. Og så sier han videre her, slik skal dere da be. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn. Komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen så på jorden. Og gi oss i dag vårt daglige brød, og forlate oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For ditt er rike, og makten og æren i evighet. Amen. Men så har jeg lyst til å legge til, ikke forandre fader våre, men forsterke det ved å ta med det verset i vers 14, som står altså etter at bønnen er avsluttet med en amen, så står det at for dersom dere tilgir menneskene deres overtredelser, da skal også deres himmelske far tilgi dere. Så kommer det motsatte, men om dere ikke tilgir menneskene deres overtredelser, da skal heller ikke deres far tilgi det dere har forbrutt. Det er et veldig alvorlig ord, det skal vi snakke litt mer om da Finn Røyne kommer inn i bildet. Men jeg skal ta fram dette her. I dag i Norge så er det vel sånn at vi er ikke tvunget til å be denne, akkurat dette her, men gi oss i dag vårt daglig brød. Vi vasser jo i materialisme, vi vasser i matvarer og så videre og så videre, så det blir liksom som en selvfølge for oss, men andre steder på kloden, så skal jeg si deg at det er en bønn som de virkelig må be for å brødfø både seg selv og barna sine, om det er en familie. Men han sier her altså i vers 10, komme ditt rike, altså himmelrike, komme himmelrike, skje din vilje som i himmelen, så og på jorden. Altså at han vil at himmelen skal komme ned på jorden, og da er det ikke da et fysisk kongerike. Det var jo det jødene trodde, at han skulle komme og opprette et kongerike på jorda. Men Jesus, han kom med et åndelig budskap, for han sier at det, og Guds rike er inni dere. Altså, han vil at himmelen skal flytte inn i vårt hjerte, og at vi skal være som det himmelske i vårt indre. Og du vet, da blir det både glede, da blir det fred, da blir det rettferdighet, da blir det alt det som Gud har forordnet at skal komme fra vår side, så han kan kvittere med å gi deg bønnesvar. På fredag så var Vivian og jeg en tur på farten og skulle besøke et menneske. Da hadde vi blitt minnet om dette mennesket noen dager, og jeg sa til Vivian, vi er nødt til å ringe, og vi fikk gjort en avtale. Og da vi kommer til vedkommende, så sier vedkommende at jeg har vært på sykehuset, det er tatt bilder, og det er konstatert at det er kreft i lungen. Hun har aldri tatt et drag i sitt liv. Men da vi hadde sittet og samtalt litt, så sier vi at vil du at vi skal be? Ja, selvfølgelig hun ville det, hun er en troende. Og vi la hendene våre, sånn som boka sier, på de syke skal dere legge deres hender, og de skal bli helbredet. Det er et fantastisk løfte, vet du. Og vi vet hvem som helbreder. Vi har ikke noe varme hender, men det er Gud som virker gjennom små enkle mennesker som deg og meg, da vi følger oppskriften.
Og med en gang vi la våre hender på henne, på ryggen hennes, så kjente jeg at det skjedde noe, og jeg sa ikke noe med en gang, men så sa jeg det at, kjenner du noe? Ja, gjett om hun kjente noe. Det var akkurat som en sånn varmeplate umiddelbart, og jeg har ikke noe varme hender, det skal jeg bare si det. Men Gud var der med en gang, og la meg si det, at jeg er ikke avhengig av at det er varme som skjer i mennesker og du legger hendene på dem. Jeg har bedt for mange, jeg har aldri hørt at det er noe varme, men jeg har erfart at Gud kan virke likevel. Men for henne så ble det en stadfestelse, for hun hadde allerede fått en stivhet i nakkepartiet, eller i skulderpartiet, men så plutselig så kunne hun bevege skulderpartiet, og hun ble så oppmuntret, og sa at det som liksom hadde trykket på der hvor det var konstatert dette uvesenet, det slapp helt taket. Så hun var virkelig i feststemning da vi forlot det stedet, det kan jeg bare fortelle deg. Og det er dette at da du som en troende blir minnet på et menneske, kanskje å ta en telefon, avlegge et besøk, ikke se det som noe uvesentlig, for du skjønner den hellige ånd prøver å meddele seg. På møter, kristne møter, så kan det være folk som får kunnskapsord og mennesker som sitter i salen og forteller at du er her og du har det og det. Det kan komme på forskjellige måter, vi kan komme inn på det, men det blir åpenbart for vedkommende som da får dette kunnskapsordet og gir til kjenne at det er noen til stede. Og da vedkommende som er der tar imot dette her, så har vi sett masser av at da er Gud der og helbreder. Så det ble på en måte et kunnskapsord. Det visste jo ikke jeg da jeg fikk denne tanken om at vi skulle besøke dette mennesket som da hadde fått kreft. Vi visste ikke om det heller. Men da vi gjorde det, så vi det at det var nærmest som et kunnskapsord. Så ikke for små en sånn liten hilsen fra Herren. Det kan være med å redde liv, faktisk. Og skape nytt håp der hvor det ikke er noe håp. Skape tro der hvor det ikke er tro. Så velkommen til sendingen i kveld. Vi skal snart, etter at vi har hørt en sang nå, med Uffe Kristiansson og hans familie, så skal vi få gjestene inn, og de skal fortelle denne spennende historien om hva de sto i da datteren altså ble borte oppe i fjellet i Kanada, men hvordan alt løste seg til det beste. Så velkommen til å følge sendingen i kveld. Og du som altså har bønnebehov, du kan også ringe inn til callcenteret, så kan de notere ditt bønnebehov. Velkommen til å følge sendingen videre. Ja, nå har jeg fått de første gjestene inn her i studio, og det er Inge-Katrine Abrahamsen og Knut Mannen. Velkommen skal dere være. Tusen takk. Dere har, i hvert fall familien deres, har jo vært mange som har vært opptatt av dere, og ikke minst av Julie, datteren deres, som var i Kanada og ønsket å kjøre litt utenfor allfarvei på noen sånne litt jomfruelige områder. Og det fikk noen konsekvenser. Kan dere fortelle litt grann om hvordan dere fikk den meldingen? For dere var jo da hjemme her, og hun var i Kanada. Ja. Ja, både hun og vi vet jo at off-piste-kjøring kan være dramatisk. Ja. Så vi har en avtale om at hun sender meg egentlig melding hver dag, om at alt er i orden. Onsdag, da jeg sto opp, så var det en melding om at alt ok, som da var sendt tirsdag kveld der borte, det er 9 timer forskjell. Ja. Og torsdag så var det ikke noe melding. Og det hender jo, det hender at hun glemmer det, det hender at det skjer ting, og så videre da. Sist jeg ikke fikk melding, det var i høst, da var hun i Nicaragua, tror jeg. Mm. Da var mobilen stjålet, så det var grunnen til at vi ikke fikk melding den gangen. Så utover torsdag så prøvde jeg å ringe henne noen ganger. Da var det jo natt der borte. Ringe, sende melding, SMS, Viber, call, Skype og Facebook-meldinger. Og da var det litt rart at hun ikke svarte, men det skjer jo. Og torsdag kveld så begynte jeg å kontakte venner.
og fikk egentlig ikke tak i noen av de da, og det, da tenkte jeg liksom at ok, men nå er den på et eller annet, ja, hele gjengen. Ja. Så egentlig så ble jeg litt rolig av det da. Og så var det fredag, ikke sant, det er jo 9 timer forskjell igjen, så på min ettermiddag så begynner jo de å våkne opp, ja, og da begynte jeg å bli ganske intens på å ringe, for da ville jeg vite liksom at det ikke var noe gærent. Mm. Og da var det en kamerat av henne som heter Jordan, som er fra Australia, som i likhet med henne er skiboms i Kanada, i Whistler, som begynte å sende meldinger tilbake. Da, at, og så var han veldig forsiktig med hva han skrev, så det, og det likte jeg veldig dårlig. Mm. For ellers kan han skrive «Julia has been with some friends, she's okay», og et eller annet, ja, sånt, ikke sant? Og så ville han jeg skulle ringe han, og da ble jeg jo virkelig nervøs og gjorde det da, og da sa han «There's no easy way to say this, nei, but she's missing». Ja. Og da hadde jo de da på fredag, si midt på dagen da, der borte, som vår kveld. Mm. Jeg var jo i Hemsedal og kjørte snowboard der. Da kontaktet politiet, og politiet hadde satt i gang da først og fremst en leteaksjon i byen. Fordi at de regnet jo at disse snowboardbomsene hadde sikkert tullet seg inn og sovet over hos noen andre, eller et eller annet sånn greier da. Ja. Men det var litt mye rart som jeg likte veldig dårlig. Det var jo for det første så var heiskortet brukt 11:04 siste gangen på onsdag. Og det er klart at hvis du har blitt med noen, så er ikke det 11:04 på formiddagen. Så det var en del tegn som jeg likte dårlig da. Og da utover fredag kveld og natt så skjønte vi at dette var veldig, veldig galt fatt. Og vi skjønte også da at hun hadde var i gang på sin tredje natt ute i kanadiske fjellene. Da. Da ble det en samling i familien, og dere gjorde opp status. Og frykten prøvde seg vel, regner jeg med? Ja, altså, jeg tar meg jo det departementet hjemme. Jeg var jo i Hemsedal, altså, vi hadde jo kontakt på telefon, og jeg knakk jo omtrent sammen der oppe. Og du hadde bare vært et par timer i Hemsedal før, ja, du fikk denne beskjeden. Ja. Og da måtte du ringe og ordne litt, og så kjørte du hjem, ja, til meg. Ja, og da først så nekta de meg å kjøre, da, fordi både politiet og noen jeg var sammen med på hytte der oppe, de mente at jeg ikke var kjørbar. Nei. På grunn av, håper jeg, fortvilelse. Og, ja, det var grusomt, og det gikk jo liksom mer og mer gradvis opp, liksom at lille jenta vår da var på tredje natta ute i villmarka, ja, på vinteren. Mm. Og det var jo heldigvis ikke veldig kaldt, men det var jo vanskelig forhold med nulltemperatur og regn, og du blir veldig våt og kald av det. Regn kan kanskje være noe av det verste. Ja, ja, noen sier at nulltemperatur faktisk er verre enn kuldegrader i en sånn situasjon. Vi er aldri tørr. Liksom. Nei. Så da hadde jo vi kontakt i bil hjem, og vi snakket med eldstemann som er i Trondheim, da, og på telefon, og med politi, og vi begynte å ringe rundt til folk vi kjente som kunne be da, om natten der. Da kom det med bønn. Ja. Ja. Som et alternativ. Ja. Ja. Så da sendte dere SOS-meldinger til diverse kontakter. Ja, altså det var to ting da. Nå ser jeg det kom på skjermen her også, at hvor hun ble savnet da. Hun tok en heis opp på en isbre, og så kjørte hun ut i en skog hvor det også var en del andre som kjørte. Ja. Før hun da ble borte og ble funnet veldig langt unna, så du ser på det kartet faktisk et helt annet fjell enn der hun kjørte ut. Ja. Men du sa om det med bønn, ja. Ja. Ja, altså vi hadde jo et par valg. For det første så, det er klart i en sånn situasjon, så går vi jo fra, ikke sant, vi er vanlige, normale norske mennesker som har normale jobber og har til smør på brød og biler og det vi trenger. Ja. Sånn at vi er jo ikke sånn i det synlige, veldig avhengig av Gud i det daglige. Nei. Men det er klart, når du kommer i en sånn situasjon, da blir det jo helt nullstilt. Da er det jo i hvert fall, da er vi helt, helt på bånd. Og det er, altså, du er redd for å miste det aller, aller kjæreste du har. Ja.
Vi har jo tre barn, og det, altså, for meg er jo det å miste en av dem er jo helt utenkelig. Ja. Og helt ja, svært, svært vanskelig. Da. Ja. Så det å beslutte å be, det var jo noe vi ble enige om på telefonen da jeg ringte hjem, og det faller jo veldig naturlig for oss begge to. Ja, ja. Ja. Det som jeg føler var, i hvert fall for min del, et veldig aktivt valg, da, det var jo om vi da skulle sitte hjemme og be, eller ringe svigermor og litt sånn forskjellig, eller om vi skulle heise flagget veldig høyt og få liksom storfamilien da, ja. Til å være med og be. Ja. Det, ja. Og det var det siste som ble valget. Ja. Ja, altså man tenker jo alltid sånne dumme tanker at man skal ikke, hva skal jeg si for noe, man vil jo gjerne fremstille Gud bra, og når man da står oppe i en situasjon hvor man vet at det ikke er sikkert at det går bra, ja. Og, man, og ikke minst, så du har jo, du hadde jo etablert, altså jeg kjempet med å etablere nok tro, ja. Mens jeg tror kona mi er vel, hva skal jeg si for noe, du kan hvile mer naturlig i troen sånn sett da, i en sånn situasjon. Ja. Men for meg så var det jo en kamp å etablere tro, og det er jo helt tullete egentlig, for jeg tror ikke Gud står og venter på om jeg klarer å kjempe nok. Nei. Men det var en, det var et valg at vi, vi ville gå høyt ut og få med flest mulig å be, for det tror vi på. Ja. Og så fikk Gud ta ansvar for hvordan det gikk, og ikke vi da. Så det, og vi, hun er jo såpass langt unna, så det eneste fornuftige vi kunne gjøre var jo å be, ja. Og stole på Gud. Det var det viktigste vi kunne gjøre. Selv om jeg alltid har bedt for datteren min, og ja. At Jesu blod skal beskytte henne hver dag. Ja. Og det tror jeg det gjorde jo du faktisk denne gangen her også. Ikke sant. Uten at vi helt visste hva som var skjedd. Ja. Men da er Gud vår trygghet, og bønn er viktig. Ja. At Gud hører bønn. Og når vi er så mange som ber sammen, så blir det utrolig trykk, og Gud hørte den bønnen. Så vi er utrolig takknemlig for alle som var med oss, og det var sikkert hundrevis av mennesker som ba sammen med oss hele lørdagen, helt til kvelden til vi fikk beskjeden. Mm. Mm. Altså hjemme hos oss da, så fikk jeg høre om dette. Kona mi, Vivian, var inne på nettet og så dette her. Og hun er sånn med en gang som hun leser om sånne ting, så begynner hun å be. Ja. Så jeg skal hilse deg. Ja, ja. Ja, da må du hilse masse tilbake og takke. Og ja, jeg har opplevd min røst, jeg også, men det er hun spesielt da, som har en sånn bønnetjeneste, om jeg skal si det sånn. Ja. Så gleden var jo selvfølgelig stor hos mange av storfamilien da dette her viste seg at hun kom til rette. Kan dere fortelle litt grann om hvordan det skjedde? Det ble jo satt i gang der borte da, med et skikkelig søk og sånn. Ja, så hun ble jo etterlyst midt på dagen på fredag der borte, altså vår kveld, og da satte de jo i gang to parallelle spor. Det ene var jo liksom hvor i Visle kan hun ha funnet veien hen, og så var det også varslet redningstjenesten og få i gang det da. Jeg tror ikke de rakk veldig mye den fredagen i fjellet da. Nei. Det ble mørkt, for det var jo ettermiddagen. Ja, og det blir jo mørkt ved firetiden der borte. Så, ja. Så, men da natt til lørdag, altså da var det jo ikke noe man kunne gjøre i det synlige, så da var det jo bare bønn som gjaldt. Mm. Og lørdag så ble det jo etablert satt i gang en ganske voldsom leteaksjon der borte, hvor de konsentrerte seg om fjellet da. Ja. Og det er jo veldig, veldig store områder, og mange områder hun kunne ha valgt. Og de fikk ikke opp helikopteret, for det var for dårlig vær. Åja. Mye tokke. Så, ja. Det er for jeg tenkte på det med sånn varmesøkende kamera, at de kunne finne ut. Ja, ja, det vet jeg egentlig ikke noe om. Jeg vil jo tro at de har det. Ja. Det vet vi jo, visste vi ikke. Det som var brakt på det rene på det tidspunktet, det var jo det at hun antagelig ikke var tatt av skred. Hun antagelig ikke hadde kjørt ut for en klippe. Det er jo de to tingene vi er mest redd for når vi kjører off-piste sånn. Ja. Så
Og så ba vi jo da selvfølgelig på lørdag og blant annet også om at et helikopter skulle komme opp da, for da hadde jo vi hørt at det ikke fikk lettet. Ja. Og så når det lettet da, så fikk vi jo da, da tror jeg egentlig de fant den ganske fort, ja. Men vi vet ikke detaljene om det. Så klokka 22:30 på lørdag kveld, altså det betyr, skal vi se, 10-9, 1:30 der borte. Ja. 1:30. Blir det? Ja, da kom det tekstmelding. She's found alive. Ja. Please call. Hun er funnet i livet med en lysring. Ja. Det var jo da Jordan, en av romkameratene da, som hadde funnet henne. Ja. Og da gikk det veldig, ikke så veldig lang tid, så kom det første bildet vi så her nå på mobilen, som en av redningsmannskapene tok da, fra telefonen sin og sendte til oss. Ja. Og det, ja. Sønnen min satt i sofaen, han er 17 år, og vi satt der og var veldig sliten. Vi hadde ikke sovet på fredag natt. Nei. Og du sovna vel litt inn med mobilen i hånden, og plutselig bare lyste den. Ja. Og da tok jeg den, og så da så jeg det stod der, så da bare rekket jeg det. Og sønnen min da var bare sånn, mamma, yes! Ja! Give me five! Så da våkna han til livet. Så da var vi veldig lett av alle sammen. Oi, oi, oi. Det var stort. Et stort øyeblikk. Ja. Ja, det var et av de største. Ja, det var en avis som intervjuet oss på søndag, og da... sa vel at det må jo være noe av det råeste sekundet i hele livet mitt, tror jeg. Det var det. Hvor vi liksom er helt på bånd, og livet er beksvart, og vi ser utover, vi ser ned i avgrunnen, egentlig. Ja. Og så kommer det en melding som liksom forandrer, altså du har på en måte kjempeadrenalin, ikke sant, når det står på. Mm. Og så fortsetter egentlig adrenalinnivået på samme nivå, men bare liksom med helt annet fortegn, ikke sant? Ja. Og med jubel og takknemlighet. Og, ja. Og, ja. Fikk dere høre stemmen hennes etter hvert? Ja, jeg så på meldingene nå i etterkant at det gikk fortsatt halvannen time faktisk før vi snakket med henne. Var det halvannen time? Okay, ja. Ja. Følte at det gikk faktisk veldig fort. Ja. Men da var vi så opptatt med å... visste ikke om vi skulle starte på lista vår og ringe og formidle beskjeden. Ja. Så det var utrolig moro. Ja. Ja. Så da gikk vi jo... ja, da var det han Jason igjen da, og vennene som reiste bort der. Ja. Tok med seg en sånn, hva heter det, Subway sandwich, og ga henne telefonen da, så gikk det opp. Og da, det var jo helt kaotisk og altså helt, hva skal jeg kalle det? Surrealistisk. Ja. Og veldig oppjaget samtale med mer gråting og hyling. Og ikke sant, og hun hadde jo masse folk i bakgrunnen der. Og, ja. Så fikk vi ikke snakke med henne igjen før halvannet øyn etterpå, egentlig, hvor vi fikk snakket litt ordentlig med henne. Ja. For da var jo media over henne døgn rundt der borte. Ja, ikke sant? Så da ble det nyheter på kanadisk media. Mm. Ja da, i Kanada, USA og til og med VG fløy faktisk inn der fra New York. Ja. Så hun var godt besøkt. Og hun synes det var veldig hyggelig da, å snakke norsk. Med de norske, det synes hun var hyggelig. Ja. Så ble hun jo kalt The Viking Miracle Girl. Ja. Så det var flott kallenavn. Ja. Akkurat passende. Ja. Så hun har ikke tatt skrekken. Hun er der fortsatt, skjønner jeg. Ja da, hun... alle har spurt når hun kommer hjem. Ja. Og det kan jeg jo si nå. Hun kommer 31. mars. Ja. Hun skulle egentlig... jeg skal jo over der om noen uker, og da var meningen at hun skulle bli med hjem. Men hun har valgt å bli enda litt lenger da. Ja. Vi mistet noen dager som vi må ta igjen. Ja, det er det. Måtte holde seg inne noen dager. Ja, ja. Ja, så da var det selvfølgelig jubel blant vennene der borte også, da, som hadde vært med i letteaksjonen. Ja. Jeg snakket jo med han Jason ganske mye, og underveis så sa jeg at, altså jeg kjenner jo ikke han, men jeg spurte han om han trodde, og det sa han at det gjør jeg. Ja. Og det var det også flere politi jeg snakket med der borte også, som sa at de trodde, og de lovte å be og så videre. Ja. Så vi snakket, altså Jason og de sa til meg at vi ber og vi tror på Gud, og amen. Jesus er stor og alt sånt. Ja. Mm. Det faller ofte litt mer naturlig for engelskspråklig enn for oss. Ja. Men det var fantastisk å vite at vi hadde noen som kunne si at de ville be og tro på Gud i hennes nærhet. Da. Ja. Så det var veldig godt. Så da vi ber, så er det klart at at de søkte på rette sted og fant henne da, før det hadde gått for lang tid.
Så hun har ikke fått noen men, sånn fysiske men av dette her? Nei, altså fysisk, så hun var jo ganske oppovnet, og hun hadde noe, jeg vet ikke hva de blodverdiene heter, men det er noen blodverdier som skal ligge på rundt 200, som jeg selv en gang jeg hadde en skade var oppe i 6-7 tusen. Oi. Og hennes var oppe i over 9 tusen etter her, da, så hun hadde nok tatt ut kroppen ganske hardt. Overbelastninger i beina. Ja, akkurat. Og så hadde hun, så jeg husker jo da jeg hadde 6-7 tusen, så satt jeg i rullestol. Men hun gikk jo på beina selv, da, så jeg skjønner ikke helt det. Og så hadde hun jo hovne ben og hovne hender og sånn. Ja. Veldig kald og litt forfrysninger på tympene, svarte negler og litt. Men og jeg har ikke snakket med sykehuspersonalet, men politiet som har liksom formidlet kontakt da, sa at hun kom til å bli helt fin. Og sist vi snakket sammen, så sa hun at hevelsene var gått ned da. Ja. Så, ja. Men hva var det egentlig som skjedde? Kjørte han seg bort, rett og slett, for siden hun kjørte utenom løypene? Så ja, altså hun kjører jo, jeg vil tippe 95% utenfor løyper. Det gjør hun alltid. Ja. Det, om hun er i Hemsedal, eller om hun er i Kanada, eller i St. Anton, eller hvor hun er, så er det dreier seg om. Ja. Det er jo det snowboard er til. Ja. Puddersnø. Ja. Og nå hadde det jo vært en pudderperiode der borte. Og det var liksom med værmelding og alt, så var det liksom siste sjansen før det nå ble dårlig, hva skal jeg si, for noe dårlig kjøreforhold da. Ja. Og så hadde hun da kjørt opp heisen til denne isbreen, og så hun, jeg vet ikke om det var et område hun hadde sett på før eller kjørt til før, men det var en del andre som kjørte der. Ja. Og så hadde hun hivet seg etter noen og kjørt, og så hadde hun ikke, jeg tror hun hadde ikke klart å ta igjen de eller et eller annet, i hvert fall hun hadde en del folk rundt seg da, så plutselig så var alle borte. Oi. Og da hadde hun antagelig, ikke sant, i sånne store skoger så er det jo ofte at man, jeg ser jo det selv når jeg kjører i skog, så er man gjerne litt opp, bort fra hverandre, og så finner man hverandre igjen og så, og så videre. Og så kommer man alltid ned et eller annet sted, så vi pleier å kjøre snowboard, og vi passer oss for klipper og passer oss for skred og sånn. Så lenge det går nedover, så kommer vi jo et sted. Mm. Og det var nok i dette tilfellet feil. Så at hun mistet jo først trails, altså sporene etter de andre. Ja. Og det var jo da folk som ikke visste at hun kjørte etter dem, ikke sant? Nei. Så først så mistet hun det, og så tenkte hun antagelig da, jeg får kjøre litt til, og så så kom hun vel altså helt gærent ut. Ja. Og til slutt så begynte det å mørkne, og da skjønte hun at jeg kommer nok ikke hjem i kveld. Sov ute en natt, tenkte hun. Ja, en natt. Graver man seg ned, eller ligger man bare opp på sneen, eller hva gjør man? Ja, det er et godt spørsmål. Hun fant en stor stein, la seg litt under en sånn stor stein. Jeg ser det, litt i le av den. Ja. Det var første måned. Fant en lite hi? Ja, ja, nesten. Ja. Det er spennende å høre på. Dere skal fortelle mer om dette her. Ja, jeg sitter her med foreldren til Julie Abrahamsen, som kjørte snowboard borti de kanadiske fjell, og som var borti 3 døgn. Foreldrene var selvfølgelig fortvilet, satt i gang en bønnekampanje, og storfamilien begynte å rope til Gud, og det kom også bønnesvar, og det var jo, måtte jo vært litt av en halleluja-kveld hjemme i stua hos Abrahamsens. Ja, det var helt rått, som jeg sa tidligere i sendingen. Den lørdagen, så var vi jo, mye av lørdagen gikk jo med til bønn. Ja. Og den gikk også veldig mye med til gråt. Mm. Jeg var jo, det var jo egentlig kona mi som holdt meg oppe. Jeg det er husker, godt med disse damene du har en hånd å holde i. Ja. Ja, jeg var på et tidspunkt jeg skulle opp trappa i Antasje, og da jeg klarte ikke å gå opp trappa. Jeg krabba, jeg følte meg som en mann på 150 år. Altså, det og du tatt ut alt? Ja, det var ingenting igjen. Nei. Det var mørkt, og det var, ja, livet var helt svart, altså. Ja. Så det var bare en ting å gjøre, og det var å hive seg på Gud og be. Ja. Og vi var jo hos politiet, og politiet stiller jo da spørsmål som for eksempel, hvilken tannlege bruker hun? Har hun tatueringer? Ja. Sånn at liksom apparatet forberedte seg jo på at dette her, at hun skulle identifiseres, ikke sant? Mm. Og altså,
vi hadde jo flere venner også som vi skjønte liksom mer eller mindre hadde gitt opp. Mm. Og det er klart at det å være ute i villmarken, altså vi ante jo ikke hva som hadde skjedd. Vi ante jo ikke, nei, kunne det vært et skred? Kunne det vært en klippe de ikke hadde, altså hvem vet? Så kjører man ut for en sånn klippe og det er mange hundre meter ned, så... Ja, ja, det skjedde jo, hun var jo i St. Anton i fjor, og da var det jo noen som gjorde akkurat det, kjørte ut for en klippe på en 100-200 meter. Ja. Eller har hun kjørt på et tre og brukt en ankel og for så vidt kanskje blør hun, kanskje, altså... Ja. Mange tanker som flyr gjennom hodet. Ja, mange tanker som flyr. Og det er klart at selv om du er i god stand, så er tre netter i fjellet i Kanada, det er tøffe greier, altså. Ja, ja. Og det lå murret der hele tiden, og jeg, altså, Katrine, ja, du sa det jo at vi kan ikke, hva sa du for noe? Vi kan ikke tro. Vi må jo tro at det går bra. Ja. Det må jo gå bra. Ja. Så der var hunden liksom. Det må jo gå bra, det var ikke noen annen løsning. Så det var kanskje overdrivet å si at du hvilte i troen, men du hadde i hvert fall mye mer trygghet i troen enn, altså jeg følte at jeg kastet meg på troen og liksom klamret meg til det håpet som troen ga da, på en annen måte enn det Katrine gjorde. Ja. Og var langt, langt, langt nede, altså. Og, det er noe med pappa og døtter, er ikke det? Ja, jeg tror det. Og jeg så jo, jeg prøvde jo å fortrenge det, men jeg så jo for meg liksom en begravelse hvor jeg ikke klarte å stå oppreist, og hvor jeg måtte ha hjelp, og hvordan jeg skulle klare å komme. Det er mye man rekker å tenke, altså. Ja. Og vi satt hele tiden og telte timene. Nå er klokka 2 i Kanada, nå er den 3, nå er den 4. Ja, vi satt jo hele lørdagen og ventet på at de skulle starte med leteaksjonen. Ja. Det er cirka 1:30 for oss. Nei, unnskyld, hvor var det? 3? Nei, 3:10 kanskje? Ja, klokka 7 der borte, så er det 7 + 9, er 16, så klokka 4 vår tid. Ja. Da, eller 4:30 egentlig, så begynte liksom det å lysne da. Ja. Ja, og da gikk, hadde jo halve dagen vår gått, og da visste vi, nå starter de å lete. Ja. Så var det bare å vente videre til ut på kvelden. Ja. For det var jo som dere nevnte at det var dårlig sikt, så helikopter kunne ikke gå opp med en gang. Ja. Ja. Så det var mange ting som ikke klaffet, og rent menneskelig sett så var forholdene ganske så håpløse. Ja da, og det var jo veldig, veldig uavklart. Eller det vil si, det var jo mange som... Altså redningsmannskapet sa jo at dette er et mirakel. Dette er ikke ofte vi får oppleve. Og de redningsmannskapene sa jo til TV at de var takknemlige for at de fikk lov å oppleve dette. Ja. For det var ikke ofte, sa de. Nei, det var dessverre sjeldent. Ja. Så det er klart at når den meldingen kom, ikke sant, så som kona mi sa, da sønnen min og henne tok high five, jeg begynte å ringe til politiet, for jeg ville jo ha en bekreftelse, og da, jeg klarte jo ikke det før politiet ringte meg, og ambassaden ringte meg, og alle bekreftet det samme, og jeg gråt og ro sammen med politiet, dama sammen med vennene hennes på telefon og så var det å begynne å ringe rundt da, og også jeg tenker på de som Jesus helbredet da, som det var en gjeng, jeg husker ikke hvor mange som han helbredet en gang, hvor det var en som kom tilbake og sa takk. Ja, ikke sant? Av de 10? Ja. Så var det en som kom tilbake og takket. Ja, og så tenkte jeg, altså, jeg vil så gjerne være den ene, ikke sant? Det er mye ikke jeg får til i, eller, altså, ikke sant? Jeg synes alle andre ber så mye bedre og lenger og mer trofast, og de leser så mye mer, og de er så mye mer gudfryktige enn jeg opplever meg selv, da. Men det skal jeg i hvert fall få til at når jeg har vært helt på bånd og sett at Gud holdt hånden sin over det mest dyrebare vi har, da, at det skal jeg i hvert fall klare å huske og takke. Ja, det blir sittende. Ja. Gir man noen løfter til Gud i en sånn situasjon? Ja, gjorde vi det. Jeg tenkte jo de der vanlige tankene om at jeg skal bli så mye bedre. Ja, jeg tenkte meg. Er ikke det ganske naturlig at herre, jeg skal få bedre med? Men denne gangen så var jeg faktisk så langt nede at jeg klarte ikke å gjøre noe annet enn å ule og grine til Gud. Altså, det var... Jeg har vært i mange situasjoner hvor jeg har lovt Gud mye rart. Jeg gjorde vel antagelig det nå også, men det var...
Altså, jeg var så langt nede at jeg hadde omtrent ikke krefter til det. Altså. Jeg hadde bare krefter til å rope på Gud. Ja. Så her kan vi se, altså, for det var jo et psykisk press. Umenneskelig press, egentlig. Ja, det var et døgn som var veldig tøft. Som svevde i det helt uvise. Ja. Og det tapper altså så mye krefter, så du kom omtrent ikke opp i antasje på normalt vis. Nei, så det var egentlig løftene om at be så skal dere få, og løfter om at det dere blir enige om å be om. Ja. Og det var jo det jeg tenkte også mye, at alle de vi kjenner, de er jo mye flinkere til å be enn meg, så bare jeg får de i gang. Så, og det var jo, altså, ikke sant, vi sendte ut til venner, og hun satt og skrev, og jeg ramsa opp navn mens hun skrev navnene til dem, og vi sendte ut meldinger til grupper vi hadde, folk jeg hadde spilt med, og folk jeg hadde noe... Ja, for du er musiker også, du. Ja, eller altså, jeg spiller i hvert fall i menighetssammenheng. Ja. Og sendte ut masse meldinger til venner, da, og opplevde da de igjen sendte til sine venner, og jeg fikk hilsene fra mange steder, fra Uganda, mange fra land. USA, fra Egypt. Ja, for det gikk over hele verden. Ja, det gjorde det. Ja. Men jeg tenkte på det du sier, at... selv så står man så oppi det at man ser nesten ikke skogen for bare trær. Det er jo naturlig. Men det å ha venner som på en måte, selv om de er engasjert, selv om de står dere nær, så kan de allikevel ha en litt annen holdning til det. Selv om de ber sikkert intenst og sånt noe, men allikevel, det er godt å ha noen da og liksom kunne få med på laget. Ja, absolutt. Ja, vi er veldig takknemlige. Og det er jo, etter en sånn opplevelse, så er vi jo veldig, veldig takknemlige, både for livet, og for det alt det Gud har gitt, og for venner og alle mennesker vi har forhold til, da. Ja. Og det er jammen ikke få. Det er mange. Så er det selvfølgelig noen som er veldig mye nærere enn andre. Ja. Men det er godt. Moren min er jo en bønnekjempe. Ja. Så hun snakket med henne, og hun lurte på om vi ville jo skulle komme ut. Ja. Og at vi kunne be litt sammen, og da sa vi ja takk, det ville vi veldig gjerne. Ja. Så da kom hun og var litt på formiddagen, og så fikk vi bedt, vi tre. Fikk bedt, og det var veldig, veldig godt. Fikk hun kjenne noe i hjertet sitt? Fikk hun liksom fred for at det skulle løse seg? Ja, hun sa det, at hun trodde også at det kom til å gå bra. Ja. Hun sa det, så det... Ja, jeg må si det at det er så gripende å høre dette her. Nå skal vi ha et reklameinnslag nå om ikke så lenge, men... Vi kommer tilbake igjen med dere etter reklame, så skal vi få rundet det hele av. Så, ja. Da er vi tilbake fra studio, og jeg sitter fortsatt her med ektepar Abrahamsen, Inger Katrine og Knut, som har en datter som heter Julie, som hadde altså da vært og kjørt snowboard i de kanadiske fjell, og var borte i 3 døgn. Ja. Og dette har dere fortalt om, det var gripende å høre, og vi kan liksom... sette oss inn i den situasjonen hvor mamma og pappa må kjenne det, da det liksom ikke kommer meldinger om at det er funnet noen og så videre, går hele 3 døgn, ligger ute i 3 netter. Men så kom altså gladmeldingen, og så ble det jubel og fryd i det abrahamske hjemmet. Ja. Og da vet jeg at da satte dere i gang en sånn en lovprisningskveld. Altså, jeg skulle egentlig spille piano på en gospel night i kirken, i Norske Kirke i nærheten av der vi bor, som jeg var blitt spurt om en par uker i forveien. Ja. Og da når alt dette kom, da, så ordnet jo de med vikar og alt sånn, for jeg vet ikke om jeg hadde vært i stand til å spille en tone. Jeg hadde i hvert fall ikke vært i stand til å si noe som helst uten å gråte den søndagen. Da. Og samtidig, så, altså med den forferdelige situasjonen vi sto i, så var jo det helt uaktuelt. Ja.
Og da vi fikk meldingen da, så var det jo, gikk det jo, vi brukte vel en, det var klokka 10:30, jeg tror vi brukte vel en, i hvert fall 3 timer før vi landet den kvelden. Ja. Mm. Med å, ja, en surrealistisk blanding av å snakke med familie og venner og sende meldinger på Facebook og ringe til Canada og takke Gud og ja. Altså det var det var takk og vi da hadde vi et lite festmåltid og vi hadde ikke spist noen ting og vi spiste og vi takket og vi jeg fortsatte å gråte og det var en fantastisk stund da ja. Hvor vi liksom var glade og takket og håper å si ja, jublet på en måte som jeg liksom ikke kan huske at jeg har gjort noen gang. Ja. Altså, det var jo helt dypt gripende. Og under denne prosessen så var du aldri inne på å gi slipp på Gud, for det var liksom det eneste du hadde å klamre og holde til, eller dere? Ja, ja det var jo det eneste vi hadde. Ja. Vi hadde jo ingenting. Ingenting, altså, nei. Nei. Så vi var jo helt på bånd. Og du fikk forsterkning av din mor, og, som ja. Er en bønnekvinne. Ja, det var veldig godt. Og jeg visste at det var engler som passet på Julie. Ja. Ja. Mange engler som var og bar henne. Og hun sa selv at hun ble spurt hvordan hun klarte å... Hvordan hun klarte seg, hvordan hun klarte å ikke liksom bli deprimert og få panikk og bli hysterisk og alt dette her. Ja. Så sier hun hele tiden, jeg tenkte positivt, tenkte i dag finner jeg frem. Ja. Skal bare gå i dag, så finner jeg frem. Og hun var positiv i tankene hele tiden. Ja. Så det sa hun hadde lært av mammaen sin og mormoren sin å være positiv. Og takket hun faren sin for fighting spirit, for du stod på. Når de kjører snowboard sånn, så har de også med seg noen sånne korte ski, så de kan ta seg fram på ski, gjør de det? Nei, det kommer litt an på hvordan du kjører, men hvis du kjører heisbasert, altså at du kjører heis først og så kjører ned, så har du ofte ikke med deg så veldig mye. Nei. Men det er klart at hvis du baserer deg på å gå opp, så er det to måter å gjøre det på. Enten så har du et snowboard som kan deles i to, sånn at det fungerer nesten som ski oppover. Ja. Det har ikke hun, ellers så går det truger. Ja. Hun har jo truger med seg til Canada, men hun brukte ikke de da. Nei. I dette for nå var det sånn heisbasert. Hun skulle opp heisen, og så ned i skogen, og så inn i heisen igjen. Ja. Eller ta taxi fra et eller annet sted, som hun ofte også gjør. Og så har hun gjerne med seg skredsøker, hun har med seg spade, hun har med seg søkestang. Alt det krever jo at du er sammen med noen, selvfølgelig. For de må jo være to for å grave hverandre ut. Ja. Og så kjører hun mye med en sånn ABS-sekk, som er egentlig samme som du har i bil. Ja. Og at du drar et håndtak, og så er det en sånn englevinger egentlig, da, som blåser seg opp for at du skal flyte opp på snøen hvis du blir tatt av ras. Da. Så det er mye sånt. Ja. Men kart og kompass, det hadde hun antagelig ikke med seg. Det er kompass på mobilen kanskje, da, men den var tom for strøm. Ja, den var tom for strøm. Så nei da. Nei, også så på søndag, så som sagt da, når håper å si, vi var helt satt ut av jubel da, for å si det sånn. Ja. Så ringte jeg til hun, pianisten, eller jeg snakket faktisk med henne in person, som skulle spille i stedet for meg. Ja. Mye, mye dyktere pianist enn meg, og mye flinkere til å lede kor og sånne ting. Men så sa jeg, vet du hva, Tone, jeg har så lyst til å spille selv. Ja. Og så sa hun, ja, men da gjør du det. Og så gjorde jeg det, og det var jo full kaos. Og det var journalister og mye rart i kirken, og masse folk og venner. Og vi hadde fantastisk time med gospel også. Ja. Veldig mye Andrew Crouch. Og jeg er helt sikker, jeg er glad jeg ikke har noe opptak av det, for jeg er sikker på at jeg spilte forferdelig mye rart. Altså. Men du spilte med hjertet ditt, jeg er helt sikker på. Jeg spilte med hjertet, ja da. Og jeg tror ikke jeg slo i stykket piano, men det var kanskje ikke så langt inn der, men det var mye jubel, og det var mye glede. Ja, så herlig, så herlig. Ja. Og presten startet jo med å takke for miraklet som har skjedd med juli, da. Startet hele konserten med det, så det var flott. Ja. Så jeg vil si at jeg har lært å... Jeg har lært at når jeg er liten, så er Gud veldig, veldig stor. Altså. Ja. Og når jeg ikke klarer mer, og ikke har mer å etablere, og ikke mer å prestere, så er Gud der allikevel. Ja. Og denne gangen så fikk vi et veldig, veldig konkret bønnsvar. Ja.
Og så skal ikke jeg, jeg er ikke teolog, så jeg skal ikke forklare andre ganger hvor det ikke har vært sånn. Men, men jeg har vel opplevd at ja, stol på Gud, så griper han inn. Ja. Og hun har jo vært et bønnebarn nå da. Ja, det har hun vært. Og det er hun hver dag. Ja, ja, det var litt rart. Jeg du ba vel sikkert selv også? Ja, det tror jeg helt sikkert. Ja. Jeg har ikke helt klart å få det ut av henne, hva hun tenkte. Hun tenkte positivt, tenkte hun. Hun tenkte på de praktiske tingene der og da. Men nå har jeg vokst opp med bønn, og hun, jeg vet hun ber når hun trenger det. Og, så det gjorde hun helt sikkert. Ja, ja, hva skal appellen være til de som sitter og ser på, hvis dere skal runde det hele av nå, og si noen ord til de som sitter og ser på sendingen i kveld, hører budskapet her? Er det noen appell til slutt som dere har lyst til å avslutte med? Ja, jeg vet ikke, du er smartere enn meg. Jeg vet ikke om du... Ja, du sa jo akkurat i sted, du. Stol på Gud. Ja, jeg tror det er det dreier seg om, altså stol på Gud. Ja. Og så tror jeg at altså Gud, han er så stor at altså det jeg ikke klarer alene, jeg, altså ofte så tenker vi liksom at jeg må etablere tro, og jeg må dra meg selv i håret for at liksom jeg skal prestere noe for Gud. Da. Og det blir liksom, det blir like tåpelig som at barna våre liksom skal komme hjem og vise oss hvor flinke de er for at vi skal være glad i dem. Og det er jo ikke sånn det er. Det er ikke det, og når jeg ikke er sånn mot barna mine, og jeg har en Gud som er så uendelig mye større og smartere, og med et større hjerte enn det jeg har, altså, så liksom... Så tror jeg det å, jeg er ikke så flink til det selv, men jeg har lært noe av det nå, liksom det å hvile i Gud, og stole på han, og også kaste seg på han, og stole på at Gud er større enn meg, og Gud klarer dette bedre enn det jeg gjør. Det tror jeg er viktig. Det kan vi være enige om, kan vi ikke det? Jo, det kan vi være enige om. Det var som da jeg dro til studio her i dag, i bilen, så kom det til meg salme 50 og vers 15. Kall på meg på nødens dag, og jeg vil utfri deg, og du skal prise meg. Mm. Og det var jo akkurat det som skjedde. Ja, det var akkurat det som skjedde. Kallte på han på nødens dag, for det var jo nødens dag. Ja, det var den største nøden jeg noen gang har hatt. Og så ble det en lovprisning på slutten av det hele. Så det var jo herlig. Vi har gledet oss sammen med dere over bønnesvaret som kom. Tusen takk for at dere kom til studio. Gud velsigne dere og hele familien. Tusen takk. Og tusen takk til alle som har vært med å be. Ja, ikke minst. Ja, det er vi veldig takknemlige for. Veldig takknemlige. Den store bønnefamilien. Da er vi tilbake her fra studio, og vi minner om at bønnens time, den går fra 22 til 23, altså fra 10 til 11. Så de av dere som måtte ha bønnebehov, dere kan da ringe inn til callsenteret på 32 21 13 13, så vil Svein og Miriam Lindseth da komme her og be for disse behovene etter hvert. Og nå har vi altså hatt ektepar Abrahamsen her, som fortalte om datteren som hadde kommet seg bort i de kanadiske fjell med snøbrettkjøring. Og det har jo også vært bedt her på Visjon, for det at de gikk jo ut melding bredt om at så og så hadde skjedd, så da ble den store bønnefamilien mobilisert. Men nå har jeg da fått Finn Røyne. Velkommen Finn, inn i studio her. Og du er jo en som har lang fartstid i Guds rike. Du har vært frelst i over 50 år. Ja, faktisk er det jo det i år, over 50 år, ja. Det blir 51 til august. Ja, og du har vært misjonær, du har vært pilot i Sør-Amerika, og i dag så er du pastor i evangeliesalen Berøa i Oslo. Ja, det er det vi kaller oss, passe stor, pleier vi å si. Passe stor, ja. I gamle dager så var det liksom forstander det gikk på. Jeg bruker faktisk den tittelen litt i dag, ja. Men sier noen pastor, så blir jeg ikke for nærmet da. Nei da. Nei. Så det går bra. Ja. Nei, så det...
Det skjedde, du har vært, nå har vi jo hatt en dramatisk historie her om det som skjedde i den familien, ja. Og med fortvilelse, men det endte jo da denne gangen i jubel og fryd. Ja. Ja. Og gjennom ditt lange liv, Finn, så har jo du også da opplevd dramatiske ting. Og jeg vil så gjerne at du deler med seerne her, for jeg vet at du som, like etter at du begynte å fly, småfly, ja. Ja. Så var du ute på misjonsmarken, og så skjedde det noe. Ja da, jeg hadde kanskje ikke tenkt at jeg skulle dra hele den historien, men, for jeg har jo gjort det før. Men jeg får vel kanskje prøve å ta en litt kort versjon. Du kan ta kortversjonen, ja. Ja. Jeg var jo ganske ny da som flyver der ute, og jeg var da på vei til en by som heter Cochabamba. 3 timer og 20 minutter var sånn estimert flytid da. Ja. Tar av i Gibraltar tidlig om morgenen, og så... utenom at jeg hadde fått noen værvarsling klokka 6, så fløy jeg da sydover mot Cochabamba og fjellene. Og etter en times tid så fløy jeg da inn i et skikkelig storm. Ja. Og jeg hadde vel ikke så mye erfaring den gangen på skydekket som jeg fikk senere. Men jeg rotet meg inn i da en skikkelig storm som kom fra Antarktis, altså som kommer sydfra. Og da man sitter inne der, jeg hadde jo en ung jente som jeg skulle ha på en skole der oppe, følge opp dit, jeg er på 15-16 år. En som var lærer, han fløy aldri med meg noe mer, kan jeg bare si. Og så plutselig sitter vi da inne i en sånn, det vi kaller for en cumulonimbus, som er en skikkelig farlig uværsky. Ja. Og fra 10.000 fot så ble vi lettet veldig fort og høyt opp på 18.000. Og jeg kjente liksom at jeg mistet noe av kontrollen, for jeg hadde heller ikke lisens på instrument, så jeg hadde ikke egentlig lov å sitte inne der. Mm. Men det som, for å si så, så kom det Guds ord. Ja. Og det var fra Apostlenes gjerninger, 27, hvor da Paulus forteller at han hadde vært i storm, de så hverken sol eller måne på 2 uker. Men så sier Gud til Paulus, som var i bånd av båten og ba, ja. At ikke vær redd, Paulus. Alle passasjerene skal bli redda. Ja. Og når vi tenker på at det var 278 passasjerer, og ikke alle var redningsvester, nei. Ikke hadde de livbåter, nei. Så det var utrolig dumt av Paulus å si, slapp av, spis, ingen kommer til å drukne. Det jeg hadde ikke tørt å si det. Og så kom dette ordet til meg, og da sa jeg, kjære Jesus, nå må du hjelpe meg. Ja. Så dro jeg til motorkraften på flyet, ja. Og så begynte jeg da å synke gjennom for å prøve å finne bakken. Ja. For jeg visste jo at jeg ikke hadde nådd fjellkjeden da. Ja. Og når jeg da kommer ut av disse svarte fælskyene, så ligger det en lang stripe i nesa på flyet. Ja. Og lander der, og sitter da på bakken i mange timer, og melder jo da til på radio at jeg har landet da. Jeg måtte lande og avbryt turen vår. Men det som skjedde, det var at mens jeg satt på bakken der og hadde fått tak i noe mat til passasjerene, så var det noen som hadde gått opp og stjert bensin av flyet. Oi. Og nå hadde jeg lært meg til alltid å gå opp på vingen og peile visuelt. Ja. For det hadde jeg liksom fått inn i blodet og instrukser om at det er viktig. Ja. Ikke alltid stole på disse pilene. Nei. Og det er vel den eneste gangen jeg ikke gjorde det, for jeg var jo veldig opptatt av å komme meg videre, ikke sant? Ja. Så etter mange timer på bakken, så får jeg da kontakt med Cochabamba på radio, som sier at det er såkalt operabel igjen da. Ja. Og så litt shaky da, får inn passasjerene, så tar vi ta, flyr gjennom noen skydotter, og så klatrer vi opp på 12.000 fot, hvor vi da er på vei inn til fjellkjeden. Og når jeg da kommer inn i fjellkjeden, så oppdager jeg til min store forstekkelse, at begge målene mine faktisk står på E. Og det betyr... Empty, ja. Og da... Tom. Da hadde jeg snakket med en virkelig flyver. Han ba meg gå på 16.000 fot. Og så hører han at jeg melder til Cochabamba Radio at 13.07 er nødt til å snu på grunn av at jeg ikke har drivstoff. Ja. Og da blir det slått alarm. Han i
tar kontakt med Wycliffe-basen og sier nå må dere be for en norsk pilot som er i problemer. Ja. Og jeg snur flyet og følger fjellkjeden og lander da på en bane som ikke hadde vært brukt på 10 år, som amerikanerne hadde brukt til oljeleiting. Den var vokst igjen. Så når jeg kommer ned og finner den, så var jeg jo veldig spent på hvordan det var. Men jeg kom meg heldigvis ned på bakken, og det var vokst igjen der, og jeg lovte han amerikaneren at du er nødt til å kontakte meg når du er landet. Ja. Så jeg gjorde jo det, løp tilbake, og så ga jeg beskjed om at jeg står på bakken. Ja. Og jeg tenkte, hvordan skal jeg komme meg ut herfra? Ja. Så bodde det noen indianere der da. Ja. Trinitarios, og de hadde jo jungelkniver. Så hadde jeg jo penger til bensin i lomma. Så de rødda da 225 meter som jeg skulle ut av. Men jeg fikk jo ikke noe drivstoff. Amerikanerne lovte meg det, men det var ingen som ville lande der. Nei. Så vi satt vel i 2 dager og ventet, så kom det et helikopter. Et militært. Og da sier da... Så sier han, hola kapitan, sier han. Han er piloten, og jeg ble jo kalt for kaptein, ikke sant, som flyver da. Nå har du landet her, sier han. Ja, du ser vel det, sier jeg. Så sier han, ja, vi har med bensin. Fordi misjonærene i Cochabamba, de måtte slutte kontakt med Milta-basen. Men de kunne ikke fly ut før skydekket var blitt åpent, for de måtte gjennom et pass. For de kunne ikke gå så høyt med helikopter for å komme ned til meg da. Og så hoppet jeg inn etter de 2 dagene i jungelen, og de tok blant annet han læreren. Jeg spurte om de kunne ta med han, men som sagt, han fløy aldri med meg. Og så tok vi ta, og så landet jeg Cochabamba da etter det. Men det som kanskje er det mest fantastiske, det er at det tok ca. 2 måneder, så kom det et brev fra Seattle. Det begynte Langsolt. Vi ble venn med dem når jeg begynte å fly der oppe i 80. Og da kommer det brevet, så står det, kjære Reidun og Finn, hva skjedde den dagen? Og det var den dagen jeg landet nødlandet 2 ganger. Ja. Da talte Gud til meg, og det var så sterkt, sa hun, at jeg faktisk bøyde meg ved kjøkkenbordet og begynte å rope til Gud for oss. Og det er faktisk noe av det sterkeste man opplever. Tenk at Gud brydde seg om meg. Og så ber jeg søster i Nord-Amerika om nå må du be for Finn og Reidun, for nå er han i vanskeligheter. Ja, det er sterkt. Ja, jeg gråt når jeg leste brevet. Ja, det skjønner jeg, Finn. Jeg leste jo litt fra innledningen til Fader vår her i begynnelsen av programmet i dag, og da står det jo det at før vi har bedt, så vet han hva vi skal be om. Ja. Men da likevel så etablerer han altså andre som ber for deg i den situasjonen som du er i. Ja, det ser jo ut som at det er et mønster som Gud bruker. Ja. For han tok jo og ga beskjed til Abraham at nå må du be for Lot. Ja. Så det virker jo som det er det mønstret Gud har, at han bruker andre i slike situasjoner. Ja, for det at da blir man jo minnet på, altså du forteller at du ble beveget, og du felte sikkert noen tårer, da du fikk det brevet og leste om hvordan Gud har sin omsorg for sine barn. Ja. Og da, det er jo han som får prisen og æren for det. Ja, vi ønsker jo det da. Ja. Det er kanskje lett å kunne liksom, du flyver og alt det der, men man ønsker jo å ære Jesus, det er det som har skjedd. Ja. Så vi har jo også andre sterke opplevelser der. Vi fikk jo, altså i den tiden vi har vært der ute, så har vi fått lov til å være med å bygge opp. Vi har vært med å sette på menigheter og sosialt arbeid. Kona mi er jo jordmor og sykepleier, og hjalp jo til der. Og det endte med at vi bygde en klinikk. Mm. Sønnen min siden bygde opp et sykehus, og de har jo over 3000 fødseler i dag, altså i året. Mer enn Drammen sykehus, blant annet. Tenk på det, du. Og skole, og akkurat nå så driver vi for å få tak i noen penger til et skoletak som stormen tok av en sånn idrettsbane, eller sånn sportshall, da, som de må ha for å drive skolen sin. Ja. Så vi ser jo at Gud har vært med oss. Men en annen ting som jeg også tenker på, det er at Reidun, da vi mistet barn i
Hun var vel 7-8 måneder på vei, måtte ha vært. Og da hadde jeg reist til Paraguay. Den eldste datteren vår, hun gikk jo på skole da i Paraguay. Det var jo sånn, vi sendte jo barna utrolig langt vekk. Ja. Og det er noe av det tøffeste. 300 mil var det til den skolen i Paraguay. Du verden. Og så skulle jeg dra og hente henne. Og mens jeg da var borte, så var hun alene med P. Martin, som var 4-5 år. Ja. Og da fikk hun, da bodde vi oppe i junglen i en liten landsby, så da fikk hun blødning. Hun sa ikke noe, og så når jeg da kommer tilbake etter nesten to uker, så sier jeg til meg at jeg går med blødning, og ja, men kjære deg, sa vi, må jo komme oss til lege. Så det nærmeste sted vi måtte dra, det var til en Wickliffe-base, 20 minutter ned ved elva med speedbåt. Og vi tok kontakt på radioen, for vi hadde jo radiokontakt med Wickliffe da. Og den basen kom øyeblikkelig. Da sendte de et fly over til oss. Det var før jeg fløy. Men banen var så høyt grass der at de ville ikke lande, eller de ville ikke ta med mer enn reiden ut igjen. Og hun ble da flytt over til basen, hvor de sjekka ut, og jeg tok ungene på speedbåt. Og da sier de at hun må til Cochabamba øyeblikkelig, men så var det jo forferdelig dårlig vær. Og det som er utrolig, det er at når Wickliffe har kontakt med Cochabamba, som da er i småfly 3 timer og 20 minutter, så sier de at vi kan ikke fly inn i dag med en motor, for det er for dårlig vær. Men vi skal ta med forbønn. Så går de på møte i Cochabamba, legger dette fram til bønneevnet, at det er en norsk misjonær som må øyeblikkelig opp hit, for det er farlig for mor og barn her, og problemer. Og det som da skjer, det er at i det møtet så sitter en annen flyv, som flyr en tomotor. Så han sier, jeg kan fly. Ja. Og dermed så tar han av med sin tomotor i Cochabamba og går ut, og så møtes vi med en motor ned på steppene, og så flyr de, så bytter vi der og kommer oss inn. Men dessverre så ble ikke da barnet reddet, men livet til Reidun ble reddet da. Ja. Så vi ser jo det gjennom bønn, ja, at Gud holder hånd om oss. Ja. Og det har ikke vært fritt for sykdom, for smerte, for alt dette her. Men som jeg hadde lyst til å si fra Guds ord, ja, allikevel, så har Gud holdt tak i oss. Ja, ja. Ja, så Paulus sier jo at han priser Gud for hans godhet, men også for trengsler. Ja. Så det at vi er jo ikke lovt en sånn reise uten noen utfordringer. Nei. Men han har lovt å være med alle disse dagene, inntil tidsalderenes ende. Ja. Og det er vel det du og dere har erfart også. Ja, da, det har vi virkelig opplevd. Ja. At det er utrolig å se hvordan Gud har vært med og har styrket oss og holdt oss oppe. Det må jeg bare si. Ja, det er jo sånn, vi snakket litt om det med ekteparet Abrahamsen også, at det er liksom to måter da krisa eller prøvelsen kommer. Enten å begynne å anklage Gud, ja, eller å presse seg på Gud og be om en løsning. Ja. Og da er i hvert fall du og jeg enige om det, at det å presse seg på Gud, det er i hvert fall løsningen. Ja. Det andre fører ikke noe sted sen. Nei. Og du har jo hatt kontakt med masse mennesker også i forbindelse med ditt som forkynner, som pastor. Ja. Og hva er det som, skal vi ikke liksom, vi har jo taushetsplikt, og vi skal ikke røpe noe vi, sånn sett, men vi kan snakke litt generelt. Ja, det kan vi. Om hva er det stort sett som går gærent da prøvelsen kommer? Med mennesker som ønsker å leve som troende, men har du også oppfatning, jeg var litt inne på det sånn innledningsvis her i kveld, at
noen vil ha sin egen agenda. Det skal skje etter deres opplegg. Ja. Men det fungerer aldri. Nei, det gjør ikke det. Altså, jeg tror det er veldig viktig. Det er vel derfor, altså, Bibelen snakker jo veldig mye om tålmodighet. Ja. Og tro, det har jo noe med å stole på Gud, egentlig. Ja. Jeg kan jo ta et lite eksempel fra en pastor i Bolivia. Ja. Han het, altså han Beto Salida, han var, og jeg kanskje lærer fortsatt, at han jobber ved universitetet, kristen universitet i nest største byen i Bolivia, og i Santa Cruz. Mm. Men ved siden av det så var han pastor. Mm. På kvelden han hadde menighet da. Ja. Dyktig forkynner. Og så hadde de da, de hadde fått bygd seg et enkelt lokal med blekktak, og så hadde de jo fått tak i instrumenter, og det er veldig viktig med gitarer, ja, forsterker, og jeg kan, må jo bare si at lyden er atskillig høyt. Så de hadde fått tak i svært anlegg, ja, og var veldig happy, ikke sant? Ja. Nå var det full fart på i menigheten deres. Så drar han til Lima i Peru, skal tale i en kampanje. Ja. Så skjer det at de bryter seg inn i menigheten deres, og så stjer de alt de har. Oi. Av gitarer, av høyta for seg. Alt ble robba. Og så ringer kona hans og sier, Beto, hun står og gråter, vet du hva som har skjedd? Ja. Nei, sier han, har skjedd. Nå har de stjert alt vi har av instrumenter, og vi har samlet inn gang på gang penger, og vi har fått kjøpt dette her. Men nå er alt borte. Og hun stod og gråt. Så sier han, ja, men du, har du ringt politi? Nei, jeg har ikke orka. Ikke ring politi, sa han. Vet du hva vi gjør? Nå skal vi be her i Lima. Ja. Og så skal dere be. Og så at Gud skal løse opp. For de hadde jo ikke noen forsikringer, vet du. Nei. Så gikk det 3-4 dager. Så får de en ny telefon. Og da var det en helt annen stemme. Beto, vet du hva som har skjedd? Nei, jeg er ikke helt sikker. I går så kom det 3 mann på døra. De som hadde stjert utstyret vårt. Og vet du hva? Den ene sa, kan dere be for meg? For jeg har ikke hatt en eneste rolig minutt etter at jeg var her og stjal disse instrumentene. Så de står på denne pick-upen vår ute, ja, og du er nødt til å be for meg at du må bli frelst. Og hun sa, nei, det greier jeg ikke, men jeg kan tale med til Nils Tror borti her, sa. Og der sier de, altså, vi vil jo selvfølgelig ha ringt forsikringsselskapet, ja, og sagt, vi har hatt et innbrud, vi må ha penger, ikke sant? Pep, pep, pep. Ja. Men de lever under andre forhold, og derfor er syke søker Gud først, ja, mens vi søker leger først. Ja. Altså, det har vi for de makke middel, ikke sant? Fikk du tak i det? Ja, det var vel mye av dette som i grunn illustrerer dette her, at hvorfor skjer det ikke mer mirakler under og tegn på våre breddegrader? Mm. Hvorfor må vi til den tredje verden for, ja, å oppleve sånne ting? Ja. I stor, altså det hender innimellom, ja, det heldigvis. Men altså vi snakker om i store antall, at vi på en måte vasser i det. Ja. Det kan vi vel ikke si at vi er der i dag, Finn. Nei, nei, vi er nok ikke det. Og det er klart, det er jo det vi stadig ber om. I den menigheten jeg betjener, så har vi jo heldigvis, vi har jo bønnemøte på onsdager. Og vi har, før så hadde vi 2 ganger på onsdager, men vi har trappet litt ned på det. Men, og vi har alltid bønn og faste på våren, ja, og vi har på høsten. Ja. Så vi har en uke spesielt bønn og faste. Ja. Og jeg merker det at når vi lever i det, mm, så kjenner vi at troen styrkes, ja, og man får et overskudd, noen vitalitet. Mm. Det har noe med dette å gjøre. Og vi har også sett, det er jo folk som kommer tilbake i vår forsamling. Det var jeg søster, hun ba jo for en bror som ikke var troende med kreft. Mm. Og hun tørte ikke å si at du hadde bedt for den en gang. Nei. Vi ba for den i menigheten. Ja. Og ifølge henne, når han kom til legen, så var han helt helbredet. Ja, fra takk dette. Og lov og pris. Så, og det er jo ting som også selvfølgelig skjer på denne, på Nordkalotten. Ja. Men man ser mye mer av det ute. Ja. Og man er nok mer tent også på Jesus enn kanskje vi er. Ja. En brann i hjertet. Det er det vi trenger til. Vi trenger til vekkelse i dette landet. Ja, vi trenger, ja, til en reformasjon.
Så nå skal vi få et musikalsk innslag, og så kommer vi tilbake her fra studio med mer om undertegn og mirakler og betingelsene for at slike ting skal skje. Ja, jeg sitter her i studio med Finn Røyne, som da både er misjonær, Sør-Amerika, pilot. Han er pastor i pinsemenigheten Evangeliesalen Berøa i Oslo. Og har vært frelst i over 50 år. Ja. Og det kan vi vel si, det at det er nåde å bli frelst, Finn, men ja, det er nåde over nåde å bli bevart i alle disse årene. Ja, det er jo fantastisk. Jeg ble jo frelst på innvielsen av Philadelphia Hønefoss. Oi! Jeg og min yngste søster. Ja. Da, og det er jo da, det var 50 år, som jeg sa, i fjor da. Jaha. I 2014 da. Ja. Så da, og det er utrolig, det var jo fantastisk å oppleve det med frelse. Vi er jo bønnebarn, og vi hadde jo kristne foreldre og pinsevenner, men det var fantastisk når man kjente, tenk at jeg har blitt frelst. Ja. Jeg har gått over fra døden til livet. Ja. Jeg har fått tak i det. Altså, det var noe som, jeg trodde vel kanskje at det ville bli litt kjedelig, men det må jeg si at det har ikke vært. Nei. Det har vært et fantastisk liv å få lov til å leve sammen med Jesus, det må jeg bare si. Ja. Ja. Så da han møtte deg på den måten han gjorde det, ble du døpt i den hellige ånden samtidig, eller? Nei, det gikk noen måneder. Ja. Så ble jo denne søken da. For jeg levde jo etter miljø, ikke sant? Det var jo helt vanlig med tunger og ja, tyning og slike ting. Ja. Og så videre, så det ble en lengsel her. Ja. Så fikk jeg oppleve det også. Ja. Ja. Da kom kraften. Ja. Ja da. Og så ble det dette med kallet da. Det er også litt vanskelig å definere sånn, men Reidun da, kona mi, hun hadde også et bevisst kall på det. Ja. Og med misjon og Så dermed så begynte jeg å jobbe den veien da, ja, med tanke på det. Ja. Ja. Men Gud har bevart oss, og det har vært fantastisk. Ja, det har vært sikkert noen sånne følelsesmessige opp- og nedturer, har det ikke vært det? Jo da, det har jo det. Og, jeg har bare lyst til å kunne koble oss opp imot et litet ord her. Ja. Det står et ord, og jeg synes også sånne små ting er litt interessant. Og det gjelder David. Og da er det slik at jeg har jo faktisk tatt med meg litt av preken her, men det skal jeg ikke gjøre. Men i det femte kapittelet i 2. Samuels bok, ja, så står det noe her. Han ble jo formelig mobba, David, da. Og jeg skal bare lese det hvor det står i vers 6. Men de sa til David: du kommer aldri inn her. Altså, det gjelder å innta Jerusalem. Ja. Blind og lamme skal drive deg bort med disse ordene. David kommer aldri inn her. Og så står det: men David inntok allikevel Sionsberg. Det er Davids stad. Og det, tenk på bare et litet ord som allikevel. Ja, vi sier jo likevel da, her, ja, i Mjøndalen, ikke sant? Ja. Likevel, eller jeg passer ikke oss likevel. Nei. Og da har jeg tenkt på det, altså, David startet jo veldig bra. Ja. Han det er unge gjetere som slo Goliat, ja, og ble Sauls hærfører. Men så skjer dette problemet mellom Saul og David. Ja. Og til slutt så opplever David at han blir redd. Ja. Han opplever frykten. Han er på flukt. Og han til og med begynner å spille sinnssyk. Ja. Han drar jo da ned til Gat, der hvor egentlig Goliat kommer ifra. Ja. Og kongen sier: ja, men denne David er jo helt crazy. Ja. Han slevjer i skjegg av uflid. Ja. Men årsaken var at han fryktet. Så han mistet noe av det blikket på Gud. Ja. Og så står det jo ganske merkelig at det var 400 menn som var sammen med en. Ja. Og det står jo at det var jo menn som både var tynget av gjeld, ja, og det var skikkelig sånn der slubbert her. Det var jo bare, ja,
det var misfornøyd, og det var jo ene med det andre, ikke sant? Var i hula i Adullam? Ja, det, han ble jo hulebor, ikke sant? Ja. Men så dør jo kongen, fienden hans, altså ja. Saul og Jonathan, som egentlig var mer kjær enn hustru, som han sier. Så drar han opp til Jerusalem, og det er her dette skjer. Ja. Da var det disse jebusittene ja. Som hadde inntatt Jerusalem. Og David kjente jo byen fra han var guttunge. Ja. Det er jo ikke så veldig langt til Betlehem til Jerusalem. Og han hadde sikkert, han hadde jo sett denne byen. Og det han egentlig trengte, det var trygghet. Ja. Og i denne salme 80, er det vel der skriver, 18, der skriver han om borg og festning og skjold og vern. Ja. Så han var i en sånn situasjon. Men når han kommer opp med troppen sin, så lo de med han, ikke sant? Ja. Men så står det, allikevel. For det han gjorde, han prøvde ikke å krabbe over. Nei. Han gikk gjennom en tunnel. Ja. Og det har jeg lyst til å si til deg, ja. Som hører på oss, ja. At Gud, han finner tunneller for oss. Ja. Muligheter til å innta det. Og det er jo fantastisk når vi møter mennesker som har vært, levd i rus i mange ja. År. Ja. Allikevel. Ja. Så har Gud reist dem opp. Ja. De har blitt frelst og blitt løst fra stoff. De har fått seg jobb, ikke sant? Ja. Allikevel. Og det er dette virkelig uttrykket her, som jeg synes er så fantastisk. Vi har opplevd motgang, vi har opplevd sykdom, men allikevel, ja. Så har vi vært med. Ja. Vi har liksom ikke gitt opp, ikke sant? Nei. Allikevel. Og kanskje det er noen som også ser på oss i kveld, som tenker, ja, men jeg også føler meg nesten som David. Jeg kjenner djevelen. Han har ødelagt livet. Han har ødelagt ja. Ekteskapet. Ja. Han har ødelagt muligheten, ikke sant? Mm. Men allikevel. Ja. Så er Gud mektig ja. Til å gjøre noe. Ja. Så jeg synes dette, her ligger jeg helt preken, men vi skal ikke gå inn på det. Men uansett, så kan vi si allikevel. Ja. Og det vil jeg si også etter 50 år. Vi har vært på misjonsmarken, vi har vært i tjenester. Vi har opplevd litt av hvert, men allikevel. Ja. Så får vi lov til å være med. Vi er med allikevel. Amen. Fordi at Finn og kona har opplevd at Gud er en god Gud. Ja. Så selv om omstendighetene i livet går litt opp og ned, så har Gud vært trofast. Han har vært med gjennom alt. Amen. Allikevel. Så har det blitt seier. Det har blitt seier likevel. Ja, ja da. Det har gått igjennom. Ja, hva skal vi gjøre for å bli frelst? Det var et spørsmål som de stilte i apostlenes gjerninger. Ja, i det andre kapitlet så kom jo, det er vel i vers 13, så tror jeg det står, hva er dette? Ja. Og da hadde jo de opplevd og at disse 120, de var jo oppe på øvre sal. Ja. Og der skjedde de hørte plutselig stormen ja. Det var en vind ja. Det var ildtunger ja. Og de sa, hva er dette? Og de stimla seg sammen og da er jo da Peter som jeg regner med Peter står opp ja. Og så begynner han å fortelle hva det er for noe ja. Og han sier at den Jesus som dere slo ihjel ja. Han er Messias ja. Og så står det han som ikke graven kunne holde på. Eller som det står i Living Bibles, at den mannen som ikke graven kunne holde på, det står liksom sånn der, ja. at han har stått opp igjen. Ja. Og det er på grunn av Jesus. Ja. Og når han har holdt denne fantastiske talen, ja. Så leser vi i, tror jeg, vers 37, så står det, hva skal vi gjøre? Ja. Og det som da har skjedd med denne folkegruppen, fra det mentale, hva er dette for noe? Ja. Så har det skjedd noe med hjertet, så sier han, hva skal vi gjøre? Og da sier han, omvend dere. Ja. Og la dere døpe. Mm. Og det skal få den hellige ånd. Og det er kanskje et av de, det var det første budskapet som ble preket i denne første menigheten. Ikke sant? Omvendelse, omvend dere. Ja. Og det er kanskje noe som vi trenger å forkynne i dag. Ja. For ved at vi omvender oss, Finn, etter å ha levd, kan du si, etter denne verdens normer og
forordninger. Ja. At det går sånn som det går. Det går litt på halvt tolv. Ja. Så kommer folk til tro på Jesus. Ja. Og for å få fullt utbytte av livet med Jesus, så må vi jo få omvendt oss. Vi må begynne å orientere oss imot hva boka, hva Bibelen sier. Ja. Og skjønne at det er her vi kan få et godt liv. Ja. Selv om det byr på utfordringer, prøvelser, lidelser og så videre. Ja. Men det at kraften kan nå deg på en sånn måte å skape denne freden midt oppi denne striden som vi kan oppleve fra tid til annen. Ja. Så da er det omvendelsesbudskapet som er viktig å presisere. Ja, fordi at jeg tror nok det, jeg leste en gang om en pastor i Amerika som hadde tannlegeskrekk. Ja vel. Og han tenkte, hvor i all verden skal jeg finne en tannlege? Han hadde jo tørt ikke å gå til tannlege, og han fikk jo da flere hull i tennene, ikke sant? Ja. Men så sånn plutselig en annonse stod, det var Mr. Painless, altså Dr. Painless, ikke sant? Ja. Det var legen smertefri. Ja. Ja. Og det, takk og lov, der har vi endelig en. Og så gikk han til denne doktor, tannlege, smertefri, painless. Og han syntes jo faktisk at det ikke var så gærent. Men så gikk det bare 6-7 måneder, så fikk han skikkelig vondt. Og da tenkte han, da måtte han jo, han fikk jo tannverk og problemer. Ja. Så han måtte jo oppsøke en ny tannlege da. Ja. Da sier tannlegen, han sier, jeg tror jeg vet hvor det har vært, sånn. Ja, hvordan er det sånn? Jo, du har vært hos tannlege painless. Ja. Og der ligger en sannhet at omvendelse, det betyr å overgi seg. Ja. Og det er viktig å få ut alt dette her. Mm. Fordi at det er mange mennesker som skal gjerne leve med, altså, som vi sier, verden. Altså, et bein der ute og et der inne. Og leve i denne. Men det viser seg jo at når man bestemmer seg for å gi seg helt og omvende seg til Jesus, så kommer Jesus med kraft og løser oss ut. Amen. Og setter oss i frihet. Og det kan være i kveld at du, kjære venn, som sitter der hjemme og ser på TV-en, eller sitter på webben og ser, at akkurat i kveld så har du gjort en bestemmelse, for det er en bestemmelse du må gjøre, at du vil omvende deg. Du har ikke fått kristenlivet ditt til å fungere, fordi at du har stilt dine egne betingelser. Men i kveld kan du komme akkurat sånn som du er og si, nå gir jeg opp og får det til i egen kraft. Ja. Nå vil jeg ta imot Jesus. Nå vil jeg bli frelst. Ja. Skal vi be en frelsesbønn, Finn, som seeren kan da be sammen med oss? Ja. Hvis du nå leder han i en frelsesbønn her, så gjenta jeg etter deg sammen med den som sitter og ser på. Ja. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg takker deg at jeg får lov til å komme til deg i kveld. Jeg takker deg for at jeg får lov til å komme til deg i kveld. Takk at du tar imot meg med åpne armer. Takk for at du tar imot meg med åpne armer. Du elsker meg. Du elsker meg. Du vil gi meg nåde. Du vil gi meg nåde. Og du vil frelse meg fra all min synd. Og du vil frelse meg fra all min synd. Og skape et nytt hjerte. Skape et nytt hjerte. Og en ren ånd. Og en ren ånd. En fred. En fred. En hvile. En hvile. Som jeg trenger, Herre. Som jeg trenger, Herre. Gjør det, Jesus. Gjør det, Jesus. Og jeg takker deg. Jeg takker deg. For at du elsker meg. For at du elsker meg. Og at du er mektig til å frelse. At du er mektig til å frelse. Og løse meg fra alle bånd. Løse meg fra alle bånd. I Jesu navn så ber jeg deg. Og jeg takker deg for frelse. Takker deg for frelse. Amen. Amen. Hvis du har bedt denne bønnen, kjære venn, så ring inn til callcenteret, så skal vi sende deg noe litteratur som du trenger for å få litt stabilitet i kristenlivet ditt. Og så minner vi altså om at fra klokka 22 nå så kommer Svein og Miriam Lindseth på callcenteret til å lede bønnens time. Så da kan du altså få ditt bønnebehov lest opp der, og de ber for deg. Og da går det mot slutten av programmet, Finn. Det går fort etter det her, skjønner du? Ja. Ja. Og tusen takk for at du kom til studio i kveld.